Jørgen? Hva er det jeg kan hente til deg, Linn? Skal jeg få dytte, eller? Nei, du er din kommer etter meg. Ok.
kjøring. Er det galt? Ja, bare kjøring. Ok, ok, ok. Ikke noe, ja. Skal du kjøre sammen med meg og Sigurd, eller? Eller du kjører fortere enn oss, du, kanskje? Blir du med meg, da? Ja, bli med, du. Får vi se om vi tar igjen Sigurd, han pleier å stoppe etter hvert. Må ikke kjøre sammen? Hva? Det er ikke lov å kjøre fra meg. Yeah.